President, da Stortinget behandlet forslag om tiltak for å redusere passkøene i Norge i fjor, ble en rekke forslag for å bedre situasjonen vedtatt. I debatten så uttalte statsråden at hun, citat, ser svært alvorlig på den situasjonen norske borgere som trenger pass nå har havnet i, citat, slutt, og at, citat, regjeringen setter inn alle krefter for å finne tiltak som kan forbedre situasjonen, citat, slutt. De siste vekene så har flere medier skrevet om lange ventetider og få ledige timer. Hvordan har statsråden fulgt opp stortingsvedtakene, og hvilke andre tiltak har blitt iverksatt? President, regjeringen og politiet har iverksatt en rekke tiltak for å sørge for at passutstedelsen er effektiv og tilgjengelig i hele landet, og for å etablere beredskapstiltak som sikrer utstedelse av pass i kriser. Og det er tiltak som blant annet favner kapasiteten i politidistriktene, kapasiteten hos leverandørene, og så er også råd til befolkningen viktig. Etterspørselen etter pass, den er høy, også i 2023. Og den er nå, som vi er i starten av mars, høyere enn det som er normalt for årstida. Men det er også en bra ting, fordi at vi er nødt til å klare å unngå toppene rundt ferietiden, og derfor så er publikum oppfordret til å søke om pass og ID-kort nå som det tradisjonelt er lavsesong, og vi ser at det er det veldig mange som har gjort. Så det er egentlig en god ting. Så er det sånn at alle politidistrikter har ledige timer både på kortere sikt og lengre sikt. Men jeg forstår også frustrasjonen med dem, for dem som strever med å finne de timene i timebestillingssystemet til politiet, som bare gir et øyeblikksbilde av kapasiteten. Og selv om det nå kan være fullt ved enkelte passkontor, så er jeg kjent med at politiet hele tiden jobber med å fortløpende legge ut nye timer, men så er det også sånn at den enkelte som trenger pass selv må følge med på de oppdateringene. Politidirektoratet er i kontinuerlig dialog med leverandøren om å forbedre kø- og timebestillingssystemet, men så må det også i et lengre løp planlegges for en ny løsning som vil gi innbyggerne en bedre og mer effektiv timebestillingstjeneste. Politidirektoratet rapporterer ukentlig til departementet om status for utstedelsen av pass og ID-kort og hvilke tiltak det jobbes med. Og disse rapporteringene gir også en oversikt over hvor mange ledige timer de enkelte politidistriktene har for timebestilling de neste ukene og månedene. POD har rapportert at leveringstida for pass og ID-kort er på normalt nivå, en uke pluss postgang. Det var jo en stor utfordring i fjor sommer. Og alle politidistriktene ruster nå opp mot det som tradisjonelt er høysesongen, når alle skal på ferie til sommeren. Politiet kommuniserer også jevnlig med befolkningen om kapasiteten i distriktene, og om betydningen både av det å være tidlig ute med å bestille en time, og ikke minst å avbestille timer som de ikke skal bruke, sånn at de kan frigjøres for andre. Og så er det også flere politidistrikter som har kveldsåpent, og det pågår omfattende oppbemanning og rekruttering som er viktige tiltak. I fjor ble det utstedt nesten 1,4 millioner pass og ID-kort i Norge. Mer enn 300 000 pass utløper i 2023, og politidirektoratet anslår at det vil bli fremmet omtrent 1,3 millioner søknader om pass og ID-kort totalt i år. Dette er det tatt høyde for i leveranseplanen for 2023, som er utarbeidet av politidirektoratet og Thales. Jeg vil takke for et grundig svar. Men jeg spurte jo om de 6 stortingsvedtakene var fulgt opp, og det var vi ikke helt inne på i svaret, tror jeg, president. Men jeg opplever jo at den er opptatt av å lette på situasjonen. Men har statsråden oversikt på hvor mange av de 6 vedtakene, det er vel fra 647 til 652 i forrige periode, eller i fjor, som er gjennomført? Og er det andre tiltak enn har gjort, konkret? Statsråd Mehl. President, så langt jeg kjenner til, så er stortingsvedtakene fulgt opp og utkvittert i melding til Stortinget nummer 4, 2022-2023, og innstilling 186 S, 2022-2023, og vedtak 502. Og de ble hovedsakelig fulgt opp, blant annet gjennom å redusere ventetiden på nye pass gjennom tiltak som ble iverksatt i politidistriktene før sommeren 2022. Men så er det jo, som jeg sa, fortsatt viktig at vi er tett på
Fordi at i fjor så hadde vi jo et stort etterslep som mye skyldtes etterslepet til pandemien. Mange som ikke hadde fornyet sine pass da, for da var det jo uansett ikke aktuelt å reise. Det er nok noe som henger igjen derfra fortsatt. Så når vi ser at etterspørselen er høy, så er jo tiltak som oppbemanning, ny rekruttering, lengre åpningstider, ikke minst denne jevnlige dialogen som politiet selv har med publikum, veldig viktig. Stensland? Takk, president. Ja, vi kan jo nevne passbussen som Senterpartiet synes var veldig dum, men den gjør jo nytte i denne sammenhengen her. Basert på, jeg har jo selvfølgelig gjort litt søk i media i denne forbindelse, så virker det som at enkelte politidistrikter har en vanskeligere situasjon enn andre. Er vi flinke nok til å dra lærdom av hverandre rundt omkring i landet, eller er det spesielt på Sør-Vestlandet at en rett og slett er mer reiselysten i Rogaland enn andre deler av landet, eller er det politidistriktet som er dårligere enn resten av landet, eller har media i Rogaland en lavere terskel for å klage på dette enn andre plasser? For det er faktisk sånn at det er Sør-Vest politidistrikt, og de fleste sakene kommer fra, og det er media der som har tatt opp, pluss da TV 2 i en sak. Statsråd Mehl. President, jeg har tillit til at politidirektoratet har tett dialog med de ulike politidistriktene. Om det kan være spesielle utfordringer i Sør-Vest, det kan ikke jeg svare på her og nå. Men vi kjenner jo til at det er et stort behov for nye pass i hele Norge, inkludert i Sør-Vest politidistrikt i 2023. Og det er jo et oppdrag som alle politidistriktene har, og legge til rette for at man får gjennomført den utstedelsen på en mest mulig smidig måte, både for politiet selv og for publikum. Og det kan være ulike tiltak som er aktuelt å gjøre i de forskjellige politidistriktene etter hvordan situasjonen er. Og så er regjeringen opptatt av at vi legger grunnlaget godt på overordnet nivå i forhold til for eksempel muligheten for tales til å levere disse ID-dokumentene, eventuelt ressurstilførsel som det er behov for. Men der ser jeg at politidirektoratet håndterer det godt med ombudsmannen.